Ja, dere, da skal vi regne litt grann. Kan dere ta fram regnebøkene deres og slå opp på side 11? Per, nå må du være stille. Per? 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 Lille barn, jeg har spilt på skag og ut i måneskinn og laget kirkelåt og skremt en gubbe så buksa ble våt. Bæbu, Holtibi, har du tatt en skurk? Nei, nei, lille barn, jeg full av purk og radarapparat. Og vi tar alt en hest, og stanser voksne, kjører hjem fra fest. Ja, det er det vi gjør.